Leksjon 1. Effektiv kommunikasjon. For eksempel vil hjelpestemmen på telefonen fortelle deg hvordan du setter opp en distribusjonsliste. Det er så praktisk. Det gjør organisering av kontakter mye enklere. Ja, med en distribusjonsliste kan du sende meldinger til flere personer samtidig. Absolutt. Det sparer tid og sikrer at alle får den samme informasjonen. Ikke sant? Jeg synes det er et flott verktøy for både personlig og profesjonell kommunikasjon. Ja, det er spesielt nyttig for å koordinere hendelser eller dele oppdateringer. Sikkert. La oss sørge for at vi bruker disse verktøyene effektivt i vårt neste prosjekt. Definitivt. Å holde oss organisert vil hjelpe oss med å kommunisere bedre som et team. Jeg er helt enig. La oss utforske flere funksjoner for å forbedre kommunikasjonen vår. Leksjon 2. Lovende tilbud. Det høres lovende ut. Jeg har hørt om noen utrolige salg som skjer i helgen. Virkelig? Hvor mye koster de? De er til salgs for $40 ned, noe som er litt av et stjal for det du får. Det er sant. Jeg lurer på om de har noe unikt. Jeg tror de gjør det, spesielt med de nyankomne de nevnte. Jeg vil gjerne sjekke dem ut, men jeg håper de fortsatt har lager når vi går. La oss ikke vente for lenge, det vil være skuffende å gå glipp av et så flott tilbud. Absolutt, og hvem vet hva annet vi kan finne mens vi er der? Nøyaktig. Det er alltid gøy å utforske og oppdage nye ting sammen. Leksjon 3. Restplaner. Jeg tror vi bør lagre restene til i morgen, de vil smake enda bedre da. Godt poeng. De får virkelig en sjanse til å blande smakene over natten. I tillegg sparer det oss fra å lage mat igjen, noe som er en bonus. Jeg er helt enig, men jeg ringer dem for å bekrefte planen. Høres bra ut. Vi kan også spørre om de har noen spesialtilbud for i morgen. Ja, og det ville være fint å vite hvilke andre måltider de anbefaler. Rett. Det er alltid flott å ha en variasjon, og jeg elsker forslagene deres. Nøyaktig. La oss sørge for å spørre om deres beste retter mens vi er i gang. Definitivt. Jeg gleder meg til å høre hva de anbefaler denne gangen. Leksjon 4. Drømmer klokt. Jeg tenker ofte på hva jeg ville gjort hvis den drømmen noen gang gikk i oppfyllelse. Hvis du får mye penger, håper jeg du vil bruke dem klokt. Selvfølgelig. Jeg vil ikke kaste bort det på useriøse ting. Nøyaktig. Å investere i noe meningsfylt er mye mer tilfredsstillende. Jeg vil gjerne reise og oppleve forskjellige kulturer, men innenfor rimelig tid. Det høres fantastisk ut. Du kan også hjelpe andre i samfunnet ditt. Ja, å gi tilbake ville definitivt være en del av planen min, helt sikkert. Det er inspirerende å tenke på å bruke formuen din til å skape positive endringer. Absolutt. Det er viktig å huske hvor vi kom fra, ikke sant? Leksjon 5. Geografiske underverker. Visste du at Utah og Arizona har så fantastiske landskap? Ja, de smelter vakkert inn i Gulf of California og skaper en unik utsikt.
Det er fascinerende hvordan naturen kan skape så forskjellige økosystemer. Jeg er enig, og måten fargene endres gjennom dagen er fantastisk. Nøyaktig. Jeg elsker hvordan hver time avslører et annet aspekt av landskapet. Det er som et levende maleri, som stadig utvikler seg med lyset. Absolutt. Vi bør planlegge en tur for å utforske disse områdene snart. Det ville være fantastisk. Jeg kan allerede forestille meg eventyrene vi ville ha. La oss få det til å skje. Jeg gleder meg til å oppleve det hele personlig. Leksjon 6. Turforberedelser. La oss lage en liste over ting vi trenger å pakke for turen. Organisering er nøkkelen. Det er en god idé. Å starte tidlig vil sikre at vi ikke glemmer noe. Ikke sant, og vi bør vurdere både essensielle og morsomme ting. Ja, som snacks til veien og en god spilleliste for kjøreturen. Perfekt. Vi kan også pakke noen spill for nedetid på hotellet. Definitivt. Det er alltid hyggelig å ha muligheter for underholdning. Og jeg skal sørge for å ta med kameraet mitt for å fange alle minnene våre. God tenkning. Vi vil se tilbake på denne turen med glede. Nøyaktig. La oss komme i gang med den listen. Denne turen kommer til å bli fantastisk. Leksjon 7. Naturens moro. Du vil ikke tro hvor gøy jeg hadde da jeg så noen ender. Virkelig? Hvor mange var det? Det var 5 av dem som plasket rundt i en dam, og det var søtt. Det høres herlig ut. Jeg elsker å se på dyr i deres naturlige habitat. Det var så fredelig, og de kvelv lekent mot hverandre. Jeg kan bare forestille meg hvor søtt det må ha sett ut. Det var det virkelig. De så ut til å glede seg over den lille vannfesten. Jeg skulle ønske jeg kunne vært der for å se det. Neste gang skal jeg sørge for at du blir med på eventyret. Leksjon 8. Perfekt timing. For deg, den timingen høres perfekt ut. Flott. Jeg er hjemme hos deg da, klar til å dra. Kjempebra. Jeg gleder meg til å tilbringe litt kvalitetstid sammen. Meg også. Det er alltid hyggelig å ta igjen og nyte hverandres selskap. Nøyaktig. Vi har så mye å snakke om og dele. Jeg gleder meg til å høre om alt du har holdt på med i det siste. Jeg har noen spennende historier, og jeg vet at du også gjør det. Sikkert. La oss få mest mulig ut av tiden vår sammen. Absolutt. Vi ses snart. Det kommer til å bli en flott dag. Leksjon 9. Reparasjoner av klimaanlegg. Kan du reparere klimaanlegget før varmen setter inn? Jeg tror jeg klarer det. Det burde ikke være for komplisert. Det ville være en lettelse. Det blir veldig ubehagelig uten det. Jeg forstår det helt. Jeg skal se på det i ettermiddag. Perfekt. Hvis du trenger verktøy, bare gi meg beskjed. Jeg setter pris på det. Jeg skal samle det jeg har og se hva annet jeg trenger. Flott! Jo før vi fikser det, jo bedre vi føler oss i denne varmen. Nøyaktig. Jeg er på det. Vi får det til å fungere på kort tid. Takk skal du ha. Jeg gleder meg til å nyte en kjølig bris igjen.
Leksjon 10. Farger og dufter. Du vet, jeg har tenkt på dufter, farger og former i det siste. Det er interessant. Hvor kan jeg få de beste ideene for dem? Jeg har funnet ut at kunstbutikker ofte har gode forsyninger for inspirasjon. Det er fornuftig. De tilbyr en rekke materialer å utforske. I tillegg kan besøk på gallerier utløse kreativitet på uventede måter. Absolutt. Å se andre kunstneres arbeid kan tenne nye ideer. Det kan det virkelig. Det er alltid forfriskende å se på ting fra et annet perspektiv. Jeg er enig. La oss planlegge en tur til en kunstutstilling snart. Ja, jeg gleder meg til å suge inn all den kreativiteten sammen med deg. Leksjon 11. Innfødt liv. Nær den østlige kysten av Nord-Amerika lever mange indianere av en kombinasjon av jordbruk og jakt. Det er fascinerende. Det er utrolig hvordan de balanserer begge livsstiler. Ja, det er en rik tradisjon som har gått i arv gjennom generasjoner. Jeg beundrer deres dype tilknytning til land og natur. Nøyaktig. Det er en bærekraftig måte å leve på som respekterer ressurser. Jeg vil gjerne lære mer om deres praksis og skikker. Vi bør se etter dokumentarer eller bøker som utforsker deres kulturer. Flott idé. Det ville være opplysende å forstå deres livsstil. La oss dykke inn i det. Det er et tema verdt å utforske sammen. Leksjon 12. Milepælmotivasjon. Jeg har tenkt på å sette noen personlige milepæler for meg selv i det siste. Det høres ut som en fantastisk idé. Det kan virkelig hjelpe deg å holde deg motivert. Nøyaktig. Jeg vil også trene en venn for å gjøre det morsommere. Det er gode ideer. Å ha en treningskompis kan holde deg ansvarlig. Jeg er spent på å se hvor mye fremgang jeg kan gjøre med denne nye planen. Meg også. Sporing av milepæler kan være utrolig givende. Det føles definitivt flott å feire selv de små seirene underveis. Absolutt. I tillegg gjør det reisen mye mer interessant og morsom. Jeg gleder meg til å dele fremgangen min med deg og høre om din også. Leksjon 13. Distinkte funksjoner. Jeg er nysgjerrig, sikker på hvilken farge er de, og har de noen forskjellige funksjoner. De er ganske levende, med nyanser av blått og grønt som virkelig skiller seg ut. Det er interessant. Jeg elsker når farger dukker opp sånn i naturen. Ja, og de har også unike mønstre som gjør dem enda mer spesielle. Mønstre kan virkelig legge til karakter, slik at hver enkelt føles unik. Nøyaktig. Det er fascinerende hvordan naturen kan skape et slikt mangfold. Jeg vil gjerne se dem personlig, det må være fantastisk. Det er det virkelig. Å observere deres distinkte funksjoner på nært hold er en opplevelse. La oss planlegge en tur for å se dem, jeg tror det ville være uforglemmelig. Leksjon 14. Produktglede. Jeg hørte at kvaliteten på produktene var god, det er oppmuntrende nyheter. Det er fantastisk å høre om så positive tilbakemeldinger fra kunder. Ja, å vite at folk er fornøyde er alltid et godt tegn. Det gjør meg mer spent på å prøve dem selv.
Jeg er enig. Jeg elsker å oppdage nye produkter som virkelig leverer sine løfter. I tillegg er det hyggelig å støtte merkevarer som prioriterer kvalitet og håndverk. Absolutt. Det føles godt å investere i noe som er verdt. La oss lage en liste over disse produktene og se hvilke vi vil prøve. Flott idé. Jeg gleder meg til å utforske hva som er der ute. Leksjon 15. Spennende ferie. Jeg er veldig spent på denne turen. Det kommer til å bli en forfriskende pause for oss begge. Ja, jeg kan allerede føle stresset smelte bort bare å tenke på det. Nøyaktig. Vi fortjener litt tid til å slappe av og lade opp. Jeg gleder meg til å utforske nye steder og nyte noe vakkert landskap. Det kommer til å bli den beste delen. Eventyr gir alltid glede. I tillegg er det en flott mulighet til å skape noen fantastiske minner sammen. Absolutt. Jeg gleder meg til alt vi vil oppleve på denne ferien. La oss få mest mulig ut av det og nyte hvert øyeblikk. Jeg kunne ikke vært mer enig, det kommer til å bli uforglemmelig. Leksjon 16. Historiske vanskeligheter. For folk i høylandet i Skottland var 1700-tallet veldig vanskelig. Ja, jeg har lest at de fleste jobbet som bønder på landet. Det var et tøft liv, spesielt med de tøffe værforholdene de møtte. Absolutt. De måtte være utrolig motstandsdyktige for å overleve disse tider. Jeg beundrer deres styrke og besluttsomhet i møte med motgang. Meg også. Det er viktig å huske deres kamper og ofre. Historiene deres er et vitnesbyrd om den menneskelige åndens evne til å holde ut. Ja, å lære om historien deres kan virkelig inspirere oss i dag. La oss dykke dypere inn i opplevelsene deres, det er et fascinerende tema. Leksjon 17. Håpets ringle. Jeg har tenkt på ringningen av håp som sprer seg gjennom lokalsamfunn. Det er en vakker tanke. Det er utrolig hvordan våre handlinger kan påvirke andre. Ja, å krysse hverandre fra en million forskjellige energisentre er kraftig. Det er det virkelig. Disse krusningene kan bygge en bølge av positiv endring. Nøyaktig. Hver liten handling av vennlighet kan skape en betydelig effekt. Jeg elsker den ideen. Det oppmuntrer oss til å være mer oppmerksomme på handlingene våre. Definitivt. La oss strebe etter å skape krusninger av håp uansett hvor vi går. Jeg er helt for det. Sammen kan vi inspirere enda flere mennesker. Absolutt. Det er spennende å tenke på mulighetene. Leksjon 18. Amerikansk historie. Denne samlingen av trykk gir et bemerkelsesverdig bilde av Amerika mellom 1934 og 1945. Ja, den fanger en så viktig tid i historien med fantastisk grafikk. Jeg elsker hvordan kunst kan fortelle historier om fortiden på en så overbevisende måte. Nøyaktig. Hvert trikk gir et innblikk i livene til mennesker den gang. Det er fascinerende å se hvordan samfunnet har utviklet seg siden den gang. Absolutt. Disse bildene kan virkelig fremkalle følelser og refleksjoner. Jeg synes vi bør utforske disse trykkene sammen.
De fortjener vår oppmerksomhet. Ja, la oss planlegge en dag for å fordype oss i denne historiske reisen. Jeg gleder meg til å se hva vi oppdager. Leksjon 19. Konstitusjonelle monarkier. Disse landene kalles konstitusjonelle monarkier fordi de er demokratier der monarken har begrensede krefter. Det er et interessant system. Det åpner for både tradisjon og moderne styring. Nøyaktig. Det er en unik blanding som kan gi stabilitet og representasjon. Jeg elsker hvordan det gjenspeiler verdiene til folket samtidig som det hedrer historiske røtter. Ja, og det er fascinerende å se hvordan forskjellige land implementerer dette systemet. Absolutt. Å lære om deres politiske strukturer kan være ganske opplysende. La oss dykke dypere inn i detaljene for hvordan disse monarkiene fungerer. Jeg gleder meg til å utforske dette emnet videre. Det er så relevant i dag. Ja, det blir en flott diskusjon. Leksjon 20. Livets rush. Foreldrene mine ber meg alltid om å bremse ned fordi jeg alltid har det travelt. Det er interessant hvordan vårt tempo i livet noen ganger kan få oss til å savne de små tingene. Kanskje det er derfor jeg ofte føler meg forhastet og ikke nyter øyeblikket fullt ut. Nøyaktig. Å ta et øyeblikk til å puste kan virkelig endre perspektivet ditt. Jeg tror jeg trenger å fokusere mer på å være til stede i stedet for bare å skynde meg gjennom livet. Det er en god idé. Mindfulness kan virkelig forbedre din generelle opplevelse. Ja, jeg vil sette pris på reisen, ikke bare destinasjonen. Absolutt. Å finne den balansen er nøkkelen til et mer tilfredsstillende liv. Jeg er spent på å begynne å gjøre disse endringene. Det er aldri for sent å bremse. Leksjon 21. Musikalske preferanser. Jeg elsker å spille sanger av favorittbandene mine. Det er en så fin måte å slappe av på. Det høres fantastisk ut. Har du en bestemt sjanger du foretrekker? Jeg liker en blanding av rock og indie. Det er noe med energien som fengsler meg. Disse sjangrene har en så rik historie og mangfold. Det er vanskelig å kjede seg. Nøyaktig. Jeg elsker å oppdage nye band som passer inn i disse stilene. Det er alltid spennende å finne nye lyder som inspirerer deg. Ja, og liveopptredener er enda bedre. Atmosfæren er elektrisk. Absolutt. Ingenting er som å oppleve musikk i et publikum. La oss planlegge å ta en konsert sammen en gang. Det ville være kjempegøy. Leksjon 22. Eventyrlig ånd. Har disse uforutsigbare hendelsene avskrekket deg fra å utforske videre? Ikke i det hele tatt. De lærte meg å være mer forsiktig mens jeg fortsatt omfavnet eventyr. Det er et sunt perspektiv. Det handler om å lære av erfaringer. Nøyaktig. Hver utfordring legger bare til historiene vi kan fortelle senere. Jeg beundrer den holdningen. Det er viktig å fortsette fremover uavhengig av tilbakeslag. Ja, jeg tror hvert eventyr former oss til den vi er ment å være. Jeg gleder meg til å se hvilke nye opplevelser som venter oss neste gang. Meg også. La oss holde den eventyrlystne ånden i live uansett hva. Absolutt. Livet er for kort til ikke å utforske alle muligheter. Leksjon 23. Risikoanalyse.
Jeg er enig, å gjennomføre en grundig risikoanalyse er avgjørende for vår suksess. Ja, å forstå potensielle fallgruver kan redde oss fra store tilbakeslag. Det handler om å være forberedt og ha strategier på plass for å redusere risiko. Nøyaktig. En proaktiv tilnærming lar oss navigere i utfordringer effektivt. Jeg tror vi også bør involvere teamet i denne analysen for bredere perspektiver. Det er en god idé. Samarbeid fører ofte til mer omfattende innsikt. La oss sette opp et møte for å diskutere funnene våre og samle innspill. Jeg gleder meg til det. Sammen kan vi lage en solid plan. Ja, teamarbeid vil øke sjansene våre for suksess betydelig. Leksjon 24. Forretningsopphold. Ja, jeg har allerede bestilt et rom på et forretningshotell i nærheten av kontoret. Det høres praktisk ut. Det vil spare oss for mye pendlingstid. Nøyaktig. Jeg ville sørge for at vi var godt uthvilte for møtene våre. Smart tenkning. Å være nær vil også tillate oss å styre tiden vår bedre. Jeg er glad du er enig. Det er viktig å maksimere effektiviteten vår. Absolutt. I tillegg vil det å ha fasiliteter i nærheten gjøre oppholdet mer behagelig. Ja, jeg gleder meg til en produktiv tur med alt på plass. Meg også. Det kommer til å være en stor mulighet for oss profesjonelt. La oss få mest mulig ut av det å nå våre mål. Leksjon 25. Shoppingsuksess. Ok, jeg tror vi er ferdig med shoppingturen. Det var en ganske produktiv tur. Ja, det føltes flott å finne alt vi trengte uten problemer. La oss nå ta flyet vårt. Jeg gleder meg til eventyret vårt. Absolutt. Jeg gleder meg til å se hvor denne reisen tar oss. Jeg håper vi har nok tid til å slappe av før ombordstigning. Meg også. Litt nedetid ville være perfekt før neste etappe av turen. La oss skynde oss da. Jeg vil ikke gå glipp av flyet vårt etter en så vellykket shoppingtur. God idé. La oss komme oss raskt til porten. Jeg er spent på hva som ligger foran meg. Dette kommer til å bli uforglemmelig. Leksjon 26. Familiedynamikk. Er du den eldste i familien din, eller har du søsken? Nei, jeg har en eldre søster, og hun har alltid vært et godt forbilde for meg. Det er fantastisk. Å ha et eldre søsken kan virkelig forme opplevelsene dine. Absolutt. Hun har lært meg så mye om livet og navigasjonsutfordringene. Jeg kan forestille meg hvor støttende det må føles. Familiedynamikk er viktig. Ja, vi deler et spesielt bånd, og jeg setter pris på hennes visdom. Det er flott å ha noen å se opp til å lære av. Definitivt. Jeg setter pris på forholdet vårt og veiledningen hun gir. Familieforbindelser kan virkelig berike livene våre på så mange måter. Leksjon 27. Friske funn. Se på alle disse friske fruktene og grønnsakene. De ser fantastiske ut. Det gjør de virkelig. Fargene er så levende og innbydende. Jeg elsker å handle på bondmarkeder. Kvaliteten er alltid overlegen. Absolutt. Det er hyggelig å støtte lokale bønder og få ferske råvarer.
I tillegg gjør matlaging med ferske ingredienser en enorm forskjell i smak. Ja, jeg kan allerede forestille meg de deilige måltidene vi kunne tilberede. La oss plukke ut noen favoritter og ta med hjem og eksperimentere med. Flott idé. Jeg gleder meg til å prøve ut noen nye oppskrifter med disse ferske funnene. Dette kommer til å bli morsomt. La oss fylle kurven vår med de beste valgene. Leksjon 28. Bygge tillit. Gjensidig respekt er nøkkelen til suksess i ethvert forhold, enten det er personlig eller profesjonelt. Jeg kunne ikke være mer enig. Tillit vil styrke samarbeid og kommunikasjon. Nøyaktig. Når folk føler seg respektert, er det mer sannsynlig at de bidrar åpent. Ja, å skape et trygt miljø fremmer kreativitet og innovasjon. Jeg tror at det tar tid å etablere tillit, men det er utrolig givende. Absolutt. Det er viktig å pleie disse forholdene konsekvent. La oss sørge for at vi prioriterer respekt i interaksjonene våre fremover. Definitivt. Et sterkt fundament vil føre til større prestasjoner sammen. Jeg er spent på mulighetene som kommer fra å bygge den tilliten. Leksjon 29. Definere suksess. Jeg vil ikke ha noen av de tingene som noen mennesker vil ha, som berømmelse eller formue. Det er et interessant perspektiv. Suksess kan bety så mange forskjellige ting. Nøyaktig. For meg handler det om personlig oppfyllelse og meningsfulle forhold. Ja, ekte lykke kommer ofte innenfra i stedet for ekstern validering. Jeg vil heller fokusere på å leve autentisk enn å jage overfladiske mål. Absolutt. Å finne glede i hverdagens øyeblikk er det som virkelig betyr noe. Jeg beundrer den tankegangen. Det er forfriskende å høre noen prioritere verdier fremfor berømmelse. Takk skal du ha. Jeg tror det fører til et mer tilfredsstillende og balansert liv. La oss fortsette å oppmuntre hverandre til å definere suksess på våre egne premisser. Leksjon 30. Rimelige valg. Jeg fant mye på den varen, det var rimelig og i god stand. Det er flott. Var det enkelt å bruke rett ut av esken? Ja, den fulgte med klare instruksjoner som gjorde oppsettet til en lek. Jeg elsker når produktene er brukervennlige. Det gjør alt så mye enklere. Absolutt. Jeg setter pris på at jeg ikke trenger å slite med kompliserte oppsett. Det er alltid en lettelse å finne noe som fungerer bra uten problemer. Jeg tror jeg tok et klokt valg, det kommer til å tjene sitt formål perfekt. Definitivt. La oss se hvordan det fungerer over tid. Jeg er spent på å høre tilbakemeldingene dine. Jeg skal holde deg oppdatert. Jeg har en god følelse av dette kjøpet. Leksjon 31. Reiseanbefalinger. Det høres bra ut. Er det noe spesielt sted du anbefaler å besøke i den byen? Absolutt. Du bør sjekke ut det historiske distriktet. Det er fullt av sjarm. Jeg har hørt at arkitekturen der er fantastisk. Jeg vil gjerne se den selv. Ja, og det er noen nydelige kaféer hvor du kan slappe av og nyte atmosfæren. Det høres perfekt ut. Jeg liker alltid å oppleve lokal kultur gjennom mat. Du vil definitivt finne noen skjulte perler i det området. Bare ta deg tid til å utforske.
Jeg setter pris på tipsene. Jeg skal sørge for å legge det til reiseruten min. Du vil ikke angre på det. Det er et av høydepunktene i byen. Jeg gleder meg til å fange noen gode minner der. Leksjon 32. Karriereambisjoner. Hvis du ikke har noe imot at jeg spør, hva er dine karrieremål? Ikke i det hele tatt. Jeg har som mål å bli prosjektleder i teknologibransjen. Det er imponerende. Det høres ut som et spennende felt med mange muligheter. Ja, jeg tror det er et dynamisk område som alltid utvikler seg. Jeg kan se hvordan dine ferdigheter vil bli høyt verdsatt i den rollen. Takk skal du ha. Jeg jobber hardt for å få den erfaringen som er nødvendig for å lykkes. Det høres ut som om du har en solid plan på plass. Jeg beundrer det. Jeg setter pris på støtten din. Det motiverer meg til å fortsette å presse fremover. Jeg gleder meg til å se deg oppnå målene dine. Du kommer til å gjøre gode ting. Leksjon 33. Lokale delikatesser. Det er imponerende. Har du prøvd noen lokale delikatesser mens du var der? Ja, jeg prøvde noen få tradisjonelle retter, og de var helt deilige. Jeg elsker når reiser introduserer oss for nye smaker og kulinariske opplevelser. Meg også. Det er noe spesielt med å smake på en regions unike mat. Hva var din favorittrett? Jeg vil gjerne høre mer om det. Sjømatgryten var utrolig. Den hadde så rike smaker og ferske ingredienser. Det høres appetittvekkende ut. Jeg må prøve det hvis jeg får sjansen. Definitivt. Det er et must for alle som besøker området. Jeg gleder meg til å utforske den lokale matscenen på min neste tur. Leksjon 34. Markedsføringsinnsikt. Autoritet og lojalitet er avgjørende i enhver vellykket markedsføringsstrategi. Absolutt. Å bygge tillit med publikum er avgjørende for langsiktig suksess. Har du noen tips for å måle effektiviteten til en markedsføringskampanje? Ja, sporing av beregninger som engasjementsfrekvenser og konverteringsfrekvenser kan gi verdifull innsikt. Det er et flott poeng. Analyse av tilbakemeldinger fra kunder kan også bidra til å avgrense strategier. Nøyaktig. Å lytte til publikum gir mulighet for justeringer som gir bedre gjenklang. Det høres ut som en datadrevet tilnærming er nøkkelen til å forbedre resultatene. Definitivt. Jo mer informert du er, jo bedre beslutninger kan du ta. Jeg er ivrig etter å implementere disse strategiene i vår neste kampanje. Leksjon 35. Administrere tidsfrister. Livet midt i tidsfrister er tøff, er det ikke? Absolutt. Det kan føles overveldende til tider, spesielt med flere prosjekter. Noen tips om hvordan du kan opprettholde en balanse mellom arbeid og privatliv i travle perioder? Ja, jeg synes det hjelper mye å sette klare prioriteringer og ta pauser. Det gir mening. Det er viktig å lade opp for å holde seg produktiv. Nøyaktig. Jeg prøver også å delegere oppgaver når det er mulig for å lette belastningen. Smart tenkning. Samarbeid kan virkelig lette byrden av stramme tidsfrister. Jeg er enig. Det handler om å jobbe smartere, ikke hardere. La oss fortsette å dele tips.
Vi kan støtte hverandre gjennom travle tider. Leksjon 36. Engasjere publikum. Flott! Et annet forslag jeg har er å engasjere publikum ved å stille flere spørsmål. Det er en fantastisk idé. Det oppmuntrer til interaksjon og holder dem interessert. Ja, det er viktig å skape en dialog i stedet for bare en monolog. Nøyaktig. Folk setter pris på å være involvert og få stemmene sine hørt. Jeg tror det også vil hjelpe oss med å samle verdifull tilbakemelding for fremtidig innhold. Absolutt. Å lytte til publikum kan lede vår retning fremover. La oss brainstorme noen engasjerende spørsmål som vi kan bruke i vår neste økt. Jeg er om bord. Dette kommer til å gjøre presentasjonen vår mye mer dynamisk. Jeg gleder meg til å se hvordan publikum reagerer på vår nye tilnærming.